Hva skjer, folkens? Jeg heter Lucien, og det er ikke du, så følg med nå. Ja. I dag skal vi da reagere på Cisco, ok? Greit, ikke mobb meg. Nei, men jeg har enda ikke hørt på sangen hans i år. Eller, sangen heter i år. Ja, så jeg mente ikke at jeg ikke har hørt på den i år, men ja, sangen heter i år. Og så, jeg har ikke hørt på sangen i det hele tatt. Jeg har prøvd å vente til musikkvideo, fordi da jeg så at det kom en musikkvideo til, så måtte jeg se det også. Så, ja, jeg håper sangen blir litt chilleren. Folkens, jeg har hatet på han før, men vi får se, blir det en hit eller miss? Ok, folkens, da er det egentlig bare å hoppe i det. Ok. Jeg har hørt litt av den på Instagram, da. Jeg er low-key gassed, egentlig. Skal ikke lyve. Ingen har gjort så mye team dette år. Lønner meg selv med noe fullstendig år. Det er fullt forståelig de siste 9 år. Spør mine brødre i mer enn jeg får. Hva kaller priser og radio for? Jeg vet jeg er den beste i år. Selvtilliten er på plass. Jeg takker mine fans som har digget min i år. Jeg skriver bare bangers til de fyller mine lår. Jeg har funnet meg noe nytt som jeg fokuserer på. Jeg var ikke god i skole, men her jeg har vittne mål. Jeg pleide å sparke ball, og jeg har gått med metall. Jeg hittet en banan på min aller første sang. Og det var en periode, alle chicks har skrevet på spansk. Det er mye som skjer samtidig. Det er ikke grunner, jeg er mann. Sitt at den tror vi er på nivå. De er ikke så mål. Jeg er muslim, mine sko er de år. Sangen var vibe. Spør mine brødre i mer enn jeg får. Takk alle priser og radio for. Jeg vet jeg er den beste i år. Det er sant. Så lenge du vet selv at det er best, så hva skal du ha? Editeren gikk all in. Ingen har gjort som i team dette år. Lønner meg selv med noe fullstendig år. Det er fullt forståelig de siste 9 år. Spør mine brødre i mer enn jeg får. Takk alle priser og radio for. Jeg vet jeg er den beste i år. Kom inn som Holland, jeg setter den i mål. Lønner meg selv med noe fullstendig år. Ok. Det var da i år av Cisco. Jeg skjønner ikke greia, hvorfor glemmer jeg altså, skal holde på å si Cisco. Men Cisco høres vibes, ikke sant? Men det jeg skulle si, ja, han som filmet brukte tida si, altså, eller å edit og alt. Det var sykt. Og så, jeg likte sangen, det var vibe. Men det føles som at, jeg vet ikke, det var noe. Jeg vet, det kan hende at det er bare meg, men at den type sangen er noe, det er annerledes, og det er bra, liksom. Det var det jeg, ja, jeg likte det. Det er ikke bare sånn, ja, jeg tar hun, ja, hun var i rommet mitt, ja, skjønner du? Men, ja, ikke akkurat sånn, men de som vet, de vet. Ja, denne her ligger på Spotify. Folkens, takk for at dere så på denne videoen. Og hvis dere vil ha flere videoer, gjerne abonner. Få meg til 500 abonnenter. Og ja, forresten, Raza og Essay tok meg igjen. Så gratulerer til dem, ikke sant? Men ja, du kan gå og se på kanalen deres, så kan jeg si det. Ja, det kommer på slutten av videoen, sånn det er greier. Så du kan klikke inn på kanalen deres. De er faktisk veldig bra. Eller, de er faktisk veldig bra. Hva? Norsken min flyr, ass. De lager bra videoer, og jeg anbefaler dere det. Og så vil jeg bare si takk for i dag. Ja, da, boys.